Hei og velkommen til Keinos kjøkken. I dag skal vi lage biff bourguignon eller fransk oksegryte. Og det er ganske lett, bare følg med her. Det vi trenger til denne retten, det er oksekjøtt. Her har vi høyrygg og bog. Det er bacon. Vi trenger rødvin, gjerne en pinot noir. Det trenger ikke være veldig dyrt, men ikke så veldig billig heller. Vi trenger litt løk, hvitløk, gulrøtter, litt champignon og urter, her ved timian, litt kraft, og så bruker jeg gryte, for det gjør det mye lettere. For å lage biff bourguignon så er det litt oppkutting, og da er det fint å ha med en venn. Så, Markus? Det som er greit med hvitløk, altså du kan gjøre det på mange mulige måter. Noen gjør det sånn. Først, og så bare hakker i denne gryta. Så kommer den kommer til å stå så mange timer uansett, så du trenger liksom ikke å finhakke alle. Det er greit å finhakke noen, så det ikke blir bare sånn slingser. Når man tar tunga ut når man kutter løk, så renner det ikke øynene. Det er helt dumt. Men det er ikke vondt i øynene. Jeg glemte å ta ut tunga. Når først jeg glemte, så er det jo nå jeg står og griner og har tunga ut. Det hjelper veldig. Det er ikke noe som ser dummere ut. Når du skal ta sånn der fra skjærfjolla, ikke bruk den skarpe, men bruk den butte enden, for hvis ikke så ødelegger du skarpheten. Dette er bra. Vi har bacon som lager en veldig god smak til gryta, og i tillegg så skal vi steige løken og hvitløken i bacon. Og da kan du få lov til å terne det, mens vi da tar for oss dette herlige kjøttet. Dette er jo kjøtt som trenges litt tid. Du trenger minst 2 til 2,5 timer å koke. Her er det både en blanding av bog og høyrygg. Kjøttet lager vi terninger i sånn 1 til 2 cm tjukke. Det kommer litt an på om man liker det å ha store eller små biter. Men igjen, her er det ikke veldig viktig at alt er helt perfekt. Når kjøttet er ferdig ternet, så er det veldig viktig at det blir brunet godt før du har inn de andre ingrediensene. Da har vi kuttet opp alt sammen, og resten foregår oppi denne her. Da er det på med bacon som skal brunes. Det kommer til å bli veldig godt. Så tenk når vi skal nå steige løken og hvitløken i baconfett. Og så skal vi ta ut baconet, og så skal vi da steige kjøttet i baconfett. Da skal vi løfte ut baconet og bare la fettet være igjen. Da er det viktigste med biff bourguignon, det er å brune kjøttet. Da tar vi det litt av litt, sånn at det ikke blir kokt. Det er bra! Kan du ta den der? Den der? Ja. Hva skal jeg gjøre? Hvis du holder sånn, så er det teamwork. Det har aldri vært så vanskelig å holde en kjele før. Nå får du liksom vist de fleksa musklene dine. Da har vi brunet alt kjøttet. Da tar vi kjøttet opp igjen i gryta. Og så tar vi litt salt og pepper. Ikke for mye, for dette skal stå lenge. Salt og peppersymfoni. Cirka et par spiseskjeer med hvetmel. Det er for å jevne alt sammen. Og så kan vi putte alt annet opp igjen. Krydder vi litt til. Og da kommer noe av det gøyeste. Nemlig putte en hel flaske vin oppi. Litt kraft. Timian og 2 laurbærblad. Og så gulrot, champignon. På med lokket, inn i ovnen i 2 timer. Da har biff bourguignon stått inne i 2 timer. Litt spent på hvordan den ser ut nå. Kan ikke lukte, men det er helt fantastisk godt. Men vi må ha noe til å smake. Fred! Det er varmt. Har du spyttet?
Går det bra? Åh, det kommer røyk ut av munnen din. Det var varmt. Men det var veldig godt. Kan jeg smake også? Det er varmt. Åh. Wow. Åh. Du blåser ut med øret. Men det var veldig godt. Nam! Bra! Dette og litt potetmos, så er vi i mål. Mm. Bon appetit. Vel bekomme.